Norge er et kongedømme med 4,5 millioner innbyggere. Landet er omgitt av hav på tre kanter, i sør, vest og nord. Naturen er mangfoldig og varierer fra store skoger i øst, dype fjorder og høye fjell i vest, til åpne vidder i nord. Norge har en spredt bosetning, noe det er politisk enighet om at Norge skal ha. De viktigste næringsveiene i Norge er fiske og fiskeoppdrett, utvinning av olje i Nordsjøen, industri, jord- og skogbruk og servicenæring. Norge er en stor eksportør av fisk, olje, aluminium og papir. Norge er ikke medlem av EU. Handelsvilkårene er regulert gjennom EØS-avtalen. Fra Brussel til Oslo, hovedstaden i Norge, er det 1500 kilometer, mens avstanden fra sør til nord i Norge er 3000 kilometer. Norge har grenser mot Sverige, Finland og Russland i øst. Landet dekker et areal på nesten 400 000 kvadratkilometer. Landet er delt i 435 kommuner. En kommune er den minste politiske, administrative og tjenestemessig styrte enheten. I Oslo kommune bor det flest mennesker, med et innbyggertall på en halv million. I Utsira kommune bor det færrest mennesker, med et innbyggertall på 228. Den minste kommunen i areal er Kvitsøy i vest. Den største kommunen i areal er Kautokeino i nord. Kautokeino er en samisk kommune. Samene er en etnisk folkegruppe som bor både i Norge, Sverige, Finland og Russland. Det er seks samiske kommuner i Norge der norsk og samisk er sidestilte språk, og hvor den samiske befolkningen utgjør størstedelen av innbyggerne. I Oslo ligger det folkevalgte Stortinget, regjeringen og departementene som administrerer den nasjonale politikken. Stortinget vedtar lovene som regulerer helse- og sosialtjenestene i kommunene. Stortinget overfører også penger til kommunene basert på bl.a. antall innbyggere, kommunale oppgaver og geografiske forhold. Mellom det statlige og kommunale forvaltningsnivået er Norge delt inn i 20 regioner som har ansvaret for de regionale sykehusene og spesialisthelsetjenestene. Antall ansatte i offentlig forvaltning og tjenesteyting utgjorde i 1998 ca. 30% av all sysselsetting og er fortsatt økende. Mange land i Europa yter helse- og sosialtjenester til individet via arbeidslivet eller som kontantytelser. På denne måten settes familie og individ i stand til å kjøpe tjenester etter eget valg. Også den norske lovgivningen gir rettigheter til borgerne, men i Norge er det det offentlige som finansierer tjenestetilbudet og som er driftsansvarlig for tjenestene. På denne måten har ikke brukeren mulighet til å velge hvem som skal levere tjenestene. Brukerne er avhengige av at det offentlige yter de tjenestene som brukerne har behov for. Ansvaret for å yte tjenester i Norge er delt i tre forvaltningsnivå: det statlige, det regionale og det lokale. De lokale enhetene, kommunene, har i hovedsak to lover å forholde seg til når det gjelder helse- og sosialtjenestene. Den ene er lov om helsetjenester i kommunen. Den pålegger kommunene ansvaret for allmenne helsetjenester til hele befolkningen. Stortinget har vedtatt at hele befolkningen skal ha tilbud om sin egen faste lege, og legene får lister over hvilke innbyggere de har ansvar for. Du skal kunne få noe hjelp fra sosialkontoret. Ja, det skal du få. Den andre loven er lov om sosiale tjenester, som bl.a. pålegger kommunen å yte økonomisk støtte for å sikre et minimums livsgrunnlag, eller å tilby pleie og omsorg for mennesker med funksjonshemming i alle aldre. Lov om sosiale tjenester har en egen paragraf som pålegger kommunen å samarbeide med brukeren om utformingen av tjenestetilbudet. Så det er økonomisk hjelp som du vil ha da? Kommunene skal også sikre barn og unge gode oppvekstvilkår gjennom forebyggende helsevern og akutt barnevern. Dette arbeidet reguleres gjennom helselovgivningen og lov om barnevern. De regionale enhetene, kalt fylker, har ansvar for å yte spesialisttjenester i og utenfor institusjon. Fylkene har ansvar for de somatiske sykehusene. Trenden i dag er at pasientene har korte opphold ved sykehuset før de sendes tilbake til kommunen for etterbehandling og oppfølging. Denne oppgaven er det kommunale tjenesteapparatet som tar seg av. Dette betyr at kommunene får større ansvar og nye oppgaver, og fører til at sykehjemmene er i begynnelsen av et rollested.
Sykehuset gir i dag både behandlingsbud og botilbud til mennesker med behov for hjelp og pleie. Pasientene og sykehusene vil ikke alltid være eldre mennesker, men det kan være mennesker med funksjonshemminger eller mennesker med en ny livssituasjon på grunn av sykdom eller ulykke. Det vil si at det lokale sykehjemmet skal gi et rehabiliteringstilbud slik at vedkommende kan finne sin måte å leve sitt liv på i egen bolig. Jeg skulle gå og legge meg om kvelden og skulle opp i skapet helt med glass vann. Og plutselig så blekket jeg bare ut og våkna meg til å lå på kjøkkengulvet. Og da var det akkurat jeg fløy ute på gulvet og ikke noe kontakt med noen ting ut av kroppen min har kjent i det. Og da skjønte jeg meg en gang at det har skjedd noe galt da. Ja. Så jeg fikk kontakt på hjelp da, og da fikk jeg opp på sykehuset da. Og der lå jeg da i 7 måneder da, før at jeg nå kom hit på Stjørdal. Etter 7 måneder på regionalt sykehus og noen måneder med rehabilitering på kommunalt sykehjem, flytter Knut Terje Strømsnes og kona inn i en ny leilighet som er tilpasset hans nye livssituasjon. Han vil fortsatt trenge en del hjelp fra det offentlige i sin nye bolig. Det blir jo både hjemmesykepleier og personlig assistent som jeg får da, og som så fyller opp hele dagen av med da. Det blir jo mye lettere når vi får et hus som er tilpasset, både personheis og rullestol da, tilrettelagt uten dørstokker og alt sånt da. Så det har jo vært en omveltning i livet, det vil jeg nå si da. Det er det jo. For å komme seg ut og treffe andre mennesker har Knut 15 timer i fritidskontakt hver måned. De regionale psykiatriske spesialisthelsetjenestene er regulert i lov om psykisk helsevern. Uansett har den lokale politiske og administrative enheten et basisansvar for personer med alvorlige psykiske lidelser. Hovedmålet for psykiatriplanen her og det vi jobber med er at vi skal bidra til å få en meningsfull hverdag for mennesker med psykiske lidelser i Stjørdal kommune. Hoveddiagnosen med de brukerne vi jobber med, det blir schizofreni. Og der har vi eksempler på brukere som har bodd over 20 år i institusjon, men som nå har fått egen bolig, og som fungerer meget bra i egen bolig. Og spesielt etter de har flyttet i den boligen, så ser vi en fantastisk utvikling. Mange brukere vil trenge en rekke andre tjenester enn helsetjenester, som hjelp til å skaffe bolig, hjelp i hjemmet, arbeid og aktivisering. I prinsippet skal institusjonstilbudet utgjøre en midlertidig innsats, og ingen skal i utgangspunktet ha institusjon som varig bosted. Dette stiller store krav til samarbeid og samhandling mellom det regionale og det lokale forvaltningsnivået. Også for eldre med senil demens forsøker man å unngå institusjonsopphold så lenge som mulig. Det er et bofellesskap da. Det er 8 stykker som bor der som er aldersdement. Og de betaler husleie, så det er jo betraktet som et leieforhold på linje med andre folk som leier leilighet. På Aspen så prøver vi å følge normal døgnrytme da. Og de bor jo hjem til seg selv, så de får jo bestemme selv når de skal stige opp og nå prøver å liksom samle alt til en felles frokost. Ja, hvis det ikke hadde vært med Aspen bofellesskap, så hadde vel alternativet vært en sykehjemsplass. Enten på en vanlig avdeling eller på en skjermet enhet da. Tidligere var det de hjemmearbeidende kvinner som stelte for egne foreldre og barn, mens dagens kvinner steller for andres. Gårsdagens omsorg var et familieansvar, mens det i dag er et offentlig anliggende. Mens gårsdagens omsorgsarbeid var ulønnet, er det meste av dagens omsorgsarbeid lønnet, selv om pårørende fortsatt yter en betydelig innsats for sine egne med bistandsbehov. Ja, nå har vi 21 leiligheter da. Og så har vi dagbrukere i tillegg. Vi hiver det til 30-40 per dag. Vi har både fellesaktiviteter og individuelle aktiviteter. Det går på trim og høytlesing, spesielt for dem som ser dårlig. Noen ser det ikke i hele tatt. Da leser vi lokalaviser. Og vi har bokutlån, samarbeid med biblioteket. Vi har bingo. Og vi har sosialt samvær flere ganger for uka.
Og litt forming og kortspill og litt forskjellig. Målsetningen med det tilbudet her, det er jo å motvirke isolasjon og ensomhet blant eldre. Og så at vi er med på å bidra til at alle skal få en meningsfylt hverdag. Dagens eldreomsorg skal bidra til at eldre med behov for pleie og omsorg kan fortsette å leve et trygt, verdig og selvstendig liv. Et hovedmål er at eldre skal bo i sine egne hjem så lenge som mulig. Dette forutsetter at tjenestene både kapasitetsmessig og kvalitetsmessig er utbygd slik at eldre føler seg trygge på at de får et godt tjenestetilbud når de trenger det. Kommunene har ansvaret for utforming og utbygging av pleie- og omsorgstjenestene. Alle kommuner må ha en plan for helse- og sosialtjenestene. Staten har knyttet økonomiske, juridiske og personalmessige virkemidler til planene. Disse virkemidlene administreres av det regionale leddet, som også har tilsynsmyndighet. Målsettingen med tilbud i hjemmesykepleien er vel først og fremst at folk som trenger hjelp skal få bo hjem lengst mulig. Og klare seg best mulig selv og ha et fullverdig liv. Så fullverdig som de kan ha. Da. Så om kveldene så starter vi med å hjelpe dem til sengs. Da. Og utover natta så har vi runder som vi fer på. Og kjører ganske langt. Og ja, mange skal på do om natta. Og så har vi tilsynsrunder. Og at folk som... som trenger den tryggheten det er at noen kommer innom om natta. På dagene så har vi veldig mye folk som skal ha medisin fra morgenen av, og insulinkrevende diabetikere. Og vi har folk som skal opp til senga. De skal stå opp og kle på seg og komme i gang med dagen sin. Ambulerende vaktmestertjenester, det går på å hjelpe eldre og uføre som bor hjem. Da. Det heter at vi skal tilrettelegge hjemmen, da, så de kan bo hjem lengst mulig. Og det hjelper oss som vi gjør. Da, det er mye... Vi monterer utstyr som tekniske hjelpemidler og sånt. Og trygghetslarm har vi ansvar for. Per i dag er det 200 og... 20 alarmer rundt om i kommunen. I Norge går alle funksjonshemmede barn og ungdommer i vanlige barnehager og skoler. I 1991 gjennomførte Norge en reform for mennesker med psykisk utviklingshemming. Det betyr at barn med psykisk utviklingshemming skal gis tilbud i de ordinære barnehager og skoler sammen med andre barn. Opplegg og undervisning skal tilpasses hvert enkelt barns behov og muligheter. Det er kommunen som har ansvaret for skolene og barnehagene. Kristian har vært på ski. Mm-hmm. Jeg var ikke gammel. Vi var ute i går, så regnet det. Men den eneste gang vi hadde kommet og skjøt, vi gjemte oss forbi der. Hoppet over et gjerde i nærheten av en øyremset hus. Gjennom reformen fikk mennesker med psykisk utviklingshemming rett til å eie eller leie sin egen bolig. Det ble slått fast fra Stortinget at ingen person med psykisk utviklingshemming heretter skal bo i institusjon, men integreres i samfunnet for øvrig gjennom opplæring, arbeid og fritid ut fra sine egne forutsetninger. Erfaringene med denne reformen er overveiende positiv, men den stiller fortsatt store krav til tjenesteutforming, tjenesteyting, lokalsamfunnet og naboens hold. Ja, det var kjempekostig. Jeg har bodd her nå i det er enten 3 eller 4 år. Jeg har bodd her da. Leiligheten her. Det er best å være seg selv, da, og så man kan jo gjøre mye i huset, og at man blir mer selvstendig. Da. Jeg har bodd nå sammen med 7 stykker, da. Og da bestemte noe om over meg, og jeg fikk ikke lov til å bestemme selv, da, og ikke verskende handling eller å handle noe selv, da. Det var noe på en institusjon, da, men at er det bedre nå, ja. Dette er Lars Mellang. Hvordan har du jobbet her, da? Jeg har arbeidet en 10 år. Hvor? Er det helt sånn at du startet? Ja.
helt siden jeg har tomt det. Hva er det da? Det er tepping og pretting av saltgjøringen. Akkurat nå sitter jeg og kreper med sånne fotfester som skal settes fast i bussettene for fjæringen. Stjørdal Arbeidssamvirke, det er en bedrift på Stjørdal som er eid av Stjørdal kommune. Vi er organisert som et aksjeselskap. Vi ønsker, og vi er en industribedrift. Prinsippene går på at de har samme arbeidstid, arbeidstakerne. De har samme ferie 21 dager i året. Skal de ha fri jula, så må de jobbe overtid for arbeidet. Vi har det akkurat samme arbeidsmiljøloven som ellers i samfunnet. På fritiden så er det noe som det er fotballag da. Det er noe verdens beste fotballspillere. Det er bare flytter en sånn kvittering av alt mulig. Lønninger, lønnesgrupper, alt mulig. Og hvor ofte jobber du da? Jeg begynner 11, jeg slutter 2. Hver dag? Ja. Trives du da? Ja, ja. Hva er det artigste? Nei, artigste er det posten av du. Jeg tenker meg en dame der litt da. Hva servicegruppa, det er jo en kommunal arbeidsgruppe. Det står av 6 stykker med ulike funksjonshemminger, og så er vi 2 tilretteleggere da. Det går litt på bretting, utsending av informasjonsskriv, litt kopiering, og så tar vi på oss litt arbeid fra andre lag og foreninger. Da. Ja, jeg heter da Ellen Grønning, og er 35 år. Og ja, jeg jobber nå her og da mandag og torsdag. Og holder på med litt eskbretting for vikene. Og jeg har brettet litt aviser og litt sortering. Foreldre som har funksjonshemmede som bor hjemme kan få avlastning gjennom en egen avlastningsbolig og gjennom støttekontakt eller fritidskontakt. Hei, Safar. Ja, det er tilbud til familier som har hjemmeboende funksjonshemmede unger. Og hovedmålet er å gi familiene avlastning og rom for fritid og rekreasjon mens ungene er her. Vi har brukere både med fysiske og psykiske funksjonshemminger. Det er en overvekt av psykiske funksjonshemninger. Jeg vet at det betyr veldig mye for familiene å få det pusterommet som vi kan gi. Da. Og vi opplever også at brukerne de trives her. Jeg er ut, og så ser jeg på TV at jeg tar på fitnessspill, og så hører jeg på musikk. I regjeringens handlingsplan for funksjonshemmede er det en målsetting at unge funksjonshemmede ikke skal bo i en institusjon, men at de skal få de nødvendige tjenester i egen bolig. Gjennom det statlige trygdesystemet og hjelpemiddelsentralen kan en person få hjelpemidler og hjelp til å tilpasse sin egen bolig til sin egen funksjonshemming. Ola Hermo er lam fra halsen og ned, og han er avhengig av respirator. Ola bodde tidligere i en vanlig kommunal leilighet, men han har nå bygd seg et eget hus som for en stor del er stemmestyrt. Det jeg har, det er en omgivelseskontroll som er stemmestyrt. Det vil si at jeg bruker stemmen til å slå på TV-en, åpne vindu, døra, slå på lys, sette på videomaskiner, stereoanlegg. Alt som kan styres ved hjelp av en motor, eller som til vanlig brukes en fjernkontroll på, kan jeg styre med stemmen. Og da har jeg jo en sug og blås som backup når jeg skal være en dag hvis jeg er litt forkjølet og stemmen ikke fungerer. Og så har jeg en datamaskine som jeg har noe som kalles for en headmaster. Det er en liten refleksbrikke i panna som reflekterer signal som sendes fra en liten boks oppå datamaskinen.
Dere styrer musepiler fra her, så måtte jeg rope på hjelp og alt. Skulle jeg slå på TV-en, så måtte jeg rope på hjelp, og skulle jeg lufte, sette opp vinduet, trekke for gardina, det var alt måtte jeg rope på hjelp om. Nå så styrer jeg veldig mye av livet selv. Nei, det er klart det er en kjempefordel for samfunnet at jeg bor hjemme med spesialopplærte hjelpere. Det sparer samfunnet for tusenvis av kroner, og jeg får et meningsfullt liv som hever livskvaliteten min, i stedet for å bo på et enerom på en klinikk, en aldersel sykehjem sammen med gamle og senile folk. Brukerstyrt personlig assistanse er en måte å organisere tjenester på til mennesker med funksjonshemming. Ordningen innebærer at brukere som vil og kan være arbeidsleder tar på seg ansvaret med å administrere sin egen hjelp og å lede sine egne assistenter. Ordningen er knyttet til personer med behov for omfattende tjenester som ønsker en brukerstyrt hjelpeordning. Målet med å organisere tjenestene som brukerstyrt personlig assistanse er å øke fleksibiliteten og livskvaliteten gjennom større innflytelse på eget liv. Det representerer en veldig annerledes måte å tenke på i forhold til det som er vanlig i helse- og sosialsektoren i Norge. Vi tenker ikke på funksjonshemmede som passive, men som aktive som styrer sitt eget liv. Det er viktig for samfunnet, og det er viktig for oss at ikke vi blir dullet ned som pasienter gjennom et langt liv, men får noe ut av livet og blir nyttige samfunnsborgere i stedet for bare pleiepakker. For mennesker med fysisk funksjonshemming kan det være vanskelig å beholde jobben eller å få ny jobb fordi de trenger assistanse for å utnytte sin kompetanse. Nedgangen i antall sysselsatte med fysisk funksjonshemming er bakgrunn for et statlig forsøk med funksjonsassistent. En funksjonsassistent skal ikke gjøre jobben for den funksjonshemmede, men kompensere for det funksjonstapet arbeidstakeren har. En forutsetning er at arbeidsgiver har tilrettelagt arbeidsplassen tilstrekkelig og tatt i bruk tilgjengelig teknologi for å lette arbeidssituasjonen. Dette er en brukerstyrt ordning der arbeidstakeren er leder for sin funksjonsassistent. Ja, jeg jobber på en IT-avdeling på et sykehus. Jeg har høyskoleutdanning i en IT. Jeg er et type med funksjonsassistent. Da. Så det er at jeg har en assistent som er på jobben der jeg jobber. Som jeg kan tilkalle når jeg trenger hjelp. Det er stort sett alt praktiske gjøremål. Når jeg skal på kantina i lunsjpausen og toalettbesøk og sånt. Da. Jeg trenger egentlig veldig lite å gjøre for å klare meg en hel dag. Det krever nesten mer ressurser at jeg er hjemme enn at jeg er på jobb. Ja, i forhold til den jobben jeg gjør for at Håvard skal kunne være på jobb, så er jo den veldig liten. Så derfor så er jeg jo litt forundret over at det krever så lite av meg for at han kan få være her en hel dag. Hvis vi skal ta for oss hovedtrekkene i norsk helse-, omsorgs- og sosialpolitikk, så kan vi si det på den måten at statens lovgivning den fungerer som rettesnor og som pålegg for de regionale og lokale myndighetene, altså kommunene, for både innhold, kvalitet og omfang på tjenesten til innbyggerne. Lovverket legger opp til at ansvaret for tjenesteproduksjon det skal ligge lokalt, både til fylket og til den enkelte kommunen. Lovgivningen er såkalt minimumslover, i den forstand at den skal sikre innbyggerne et minimum av tjenester. Men det er opp til kommunen og den enkelte kommune og fylke å gå ut over minimumskravene. For at kommunene skal kunne etterleve lovverkets krav, standardkrav, kvalitetskrav, så overføres midler fra staten til den enkelte kommunen, etter såkalte objektive kriterier. I tillegg så er flere av tjenestene belagt med egenandel, det vil si at den som mottar tjenesten betaler en liten del av hva den faktiske tjenesten koster.
Videre så dekkes noe utgift ved noen tjenester direkte av folketrygden. Folketrygden er et nasjonalt og på mange måter et solidarisk finansieringssystem, hvor alle innbyggere etter lov er pålagt å betale sin lille andel. Et særtrekk for Norge er at vi har veldig lite innslag av private leverandører på tjenester innenfor helse, omsorg og sosial. Unntaket er nok noen frivillige, ideelle organisasjoner som driver sykehjem, barnehager, opptreningssentre, daghjem, avrusningssentre og så videre. Men også disse tiltakene finansieres gjennom de offentlige budsjettene. Intensjonen med reformene innen helse- og sosialtjenesten kan deles i to. Den første er ønske om å bevege seg vekk fra gruppetenkning til individfokusering. Helse- og sosialtjenestene skal være tilpasset hvert enkelt individ og deres forutsetninger, muligheter og behov. Den andre er målsetningen om at alle har rett til et hjem uansett funksjonshemming. Dette betyr at kommunen yter hjelp i brukerens egen bolig. På grunn av spredt bosetting og store avstander til nærmeste tjenestebase, kan dette medføre at en person som har stort hjelpebehov får tilbud om å flytte til en tilpasset bolig som ligger nært basen for tjenester. Kommunene bygger i dag slike omsorgsboliger. Nei, det gikk ikke. Jeg liker meg ikke på et gammelhjem. Nei. Jeg var glad for det, altså, at jeg fikk leilighet. Jo, jeg tenkte at jeg er så gammel at den sender gjerne meg på et gammelhjem, tenkte jeg. Men nei, den gjorde ikke det, nei. Jeg gikk og spurte her, og så fikk jeg med en gang. Enda han visste at jeg var, hvor gammel jeg var, for jeg måtte si alderen min. De kommer fra kjøkkenet opp til meg med maten. Jeg slipper å kjøpe mat. Den jeg klemmer på når jeg skal gjøre noe. Når du trenger hjelp? Ja, jeg har hjelp, og så kommer det med en gang. Sånn er det. La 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 la. Dagens helse- og sosialtjeneste krever ikke bare dyktighet i ulike fag, men også dyktighet i evne til samarbeid og samhandling. Dette gjelder mellom forvaltningsnivå, mellom leder og ansatte, ansatte imellom og mellom tjenesteyter og tjenestemottaker. Denne evnen hindres ofte av den tradisjonelle profesjonstenkingen og systemtenkingen innen helse- og sosialtjenesten. I 1998 var 17% av arbeidsstyrken i Norge sysselsatt i helse- og sosialtjenesten. Til tross for dette er det i dag mangel på arbeidskraft i denne sektoren. Spesielt gjelder dette faglært arbeidskraft. En statlig handlingsplan for helse- og sosialpersonell skal bedre rekrutteringen til tjenesten gjennom en bedre geografisk fordeling, rekruttering fra utlandet, økt utdanningskapasitet og bedre ledelse. Hvis vi så skal ta for oss utviklingstrekk og utfordringer som vi står framfor når det gjelder helse, omsorg og sosialtjenesten i Norge, så kan vi si det på den måten at fra befolkningen generelt så er det et økende krav om rettigheter i forbindelse med den tjenesten man skal motta. Vi ser mer og mer fokus på den enkelte innbyggerens rett til å få et tjenestetilbud som er skreddersydd utifra den enkelte persons individuelle behov. Flere stiller også et spørsmålstegn ved det offentliges evne til å finansiere framtidens tjenester, og er derfor på jakt etter andre finansieringsformer, det være seg gjennom økte egenandeler i forbindelse med tjenesteytinger, eventuelt gjennom frivillige forsikringsordninger. Samtidig så er det ganske klare forventninger nå om at lovgiverne moderniserer lovverket. Ytterligere så er det en økende bevissthet på å gå opp grensene mellom det som skal være det offentlige sitt ansvar, og det som skal være det enkelte individet sitt eget ansvar. Det er nok mange som hevder at vi de siste 30 årene har
hatt en tjenesteutvikling som passiviserer enkeltindividets eget og naturlige ansvar for eget liv. Fokus på det her skyldes ikke ene og alene økonomisk forhold, men like så mye økt faglig bevissthet og viten. Til slutt så kan vi si at fokusering på arbeidsdeling mellom de regionale og de kommunale myndighetens oppgaver, det er også nå opp i dagen. Det har skjedd en ansvarsoverføring fra fylket, altså det regionale, og til det kommunale de siste årene, og det ser man for seg vil fortsette.